andre land da. Men hvem er det som er først? Stein, saks, papir. Ok, da vent da, den som vinner skal først. Stein, saks, papir. Stein, saks, papir. Ja! Hei alle sammen, Ellen her, og velkommen til en ny video på min kanal! Og i dag skal jeg være med Agnete! Wow! Dere ser sikkert med en gang at vi har ganske mye greier for den her. Ta-da! Det her er ting vi skal spise. Fordi vi skal ha nemlig si det eller spis det! Kjør intro med si! Vi har skrevet spørsmål til hverandre på lapper. Og det som er greia er at vi velger en ting som personen kanskje må spise. Hvis hun ikke svarer på spørsmålet, så må hun spise det. Hvis hun svarer, så slipper hun. Vi har blitt inspirert av Kim Køste og Emma Bråten. Og Emma har også vært med på å hjelpe oss med spørsmål. Det her er da makrell i tomat, som ingen av oss liker. Kaviar. Vi har habanero, kattemat. Kapers. Som stinker dritt. Og så har vi crab sticks, som er sånn nasty greier. Mayonnaise og sojasaus. Her har vi en ting som ikke aner hva det er. Så vi har kalt det, ja, vi har kalt det for nasty pølse, men det er ikke kjøtt i den engang. Så har vi rått egg. Og så har vi godkameratene, som heter Bobby. Han velger mellom å spise et øye eller tunge. Yes, det er fint. Vi vet ikke spørsmålet til hverandre, by the way. Så det er ikke. Og før vi setter ordentlig i gang, så ønsker jeg bare å si at denne videogreia her kommer i to deler. Så en del ligger ute på min kanal, og den andre ligger ute på Agnete sin. Så gå og sjekk ut den. Etter at jeg har satt dem inn her. Of course. Link ligger der nede. Yeah! Ok? Ka-ching! Vi starter nå! Så jeg har første spørsmål. Jeg gir deg kaviar. Spørsmålet går fra følger. Hvem liker du best av moren og faren din? Må hoppe, vet du? Må dere ta noe tater da? Jeg er glad i dere begge to, men jeg har vel alltid vært en mamma eller alt. Så du liker moren din bedre enn faren din, altså? Det er det du sier. Hvem liker du best av deg? Hvem ville du redde av? Jeg er glad i dere begge to, men jeg måtte vel nesten ha reddet moren min, siden det er hun som brakte meg til livet. Ja, det er greit. Det er greit. Hvem er best? Hvem er dere best? Åh, vi fikk den første! Kattematen ser jo ikke så forferdelig ut egentlig, da. Nei! Ok. Ok. Hva er en ting du absolutt ikke vil at moren din skal vite? Hæ? Du ser jo på det her! Ta notater, da! Altså, jeg har jo ting som kommer til hodet med en gang, men det er jo de jeg helst ikke vil si, da. Jeg kan ikke... Æsj, det er jo liksom... Vi har gelé rundt kattematen. Kommer ikke til å svelge, jeg klarer ikke, jeg kommer til å kaste opp. En slutt. Æsj, jeg har det på tennene. Ok, men vi tar og abonnerer. Hvem er den siste du kysset? Han heter Kjetil. Hvor gammel er han? Han er 20. Der har vi Kjetil. Ja, greit. Du er... Ja, ta den greia der. Nei! De er jo ikke så forferdelige, det er bedre enn den. Ja, men det lukter dritt. Ok, vi skal være stille. Vi tar den i stedet for deg. Du kan velge den eller den. Jeg vil ikke ha noen av de. Ja, kom med spørsmål. Ja, ok. Hvem hadde du offret for å redde menneskeheten? Moren din, Martine eller nisebroren din? Hæ? Mamma, Martine eller Jonathan? Redde menneskeheten? Rett og slett rekker jeg nå. Det er det det går i. Jeg kan ikke gjøre det! Jeg vil jo ikke offre noen din. Jeg kan jo ikke ta broren min. Jeg kan jo ikke ta Martine heller. Jeg tenker, selv om alle hadde gjort det, jeg tenker alder. Mamma er jo 60 år. Jeg hadde hatt mamma. Nei, jeg hadde ikke det, mamma, men jeg hadde det. Ok, det er ikke så ille det heller, da. Du får kattematen, du også. Ja, takk, ja. Som jeg allerede har tatt en bit, da. Så det blir ekstra digg. Har du noen gang crushet på noen som jobber i Nordic Screens? Hvem? I Nordic Screens? Ja. Jeg tenker at Emma hadde en baktanke bak der. Hun som kom på det spørsmålet. Det var jo bare sånn typisk tenåringscrush, sånn der. Ja, det var litt søtt. Tidå, da! Ja! Jeg typte ikke mye av... 1, 2, 3, Thomas!
Thomas Brun? Ja! Thomas ser på denne videoen, ja. Han tenker, ja. Hei, Thomas. Ok. Åh, det her er et dårlig spørsmål. Hvem av eksene dine synes du var dårligst i senga? Vurderer du? Nei. Det skal jeg svare på. Jeg har to ekser. Okay. En heter Theodor, og andre heter Erlend. Det, okay, det må ha vært Theodor. Fordi det var første... Altså, det var første... Første gang? Ja. Eller, det var mye første gang. Det var han, ja. Takk ikke for det. Ok. Vi tar den her. Ja. Nei, det er ikke det verste. Jeg har bare fortsatt til torsken. Neida, det er ikke så ille, men noen blir såret. Å nei. Hvem av YouTube-vennene dine ser du minst på YouTube? Hvem liker du minst videoene til? Oi, av YouTube-vennene dine. det kan jeg ikke svare på. Pølsa. Jeg bare driter etter hva det er for noe. Men det er sikkert godt. Kattematen er sikkert dritgod den da. Helt sikkert. Den var veldig god. Du velger å spise. Jeg kan ikke. Jeg kan ikke svare på det. Ja. Så det er så gøy. Det ekkelste er det fettet som ligger rundt. Tenk på det som en vårhull. Det faller fra hverandre. Kom igjen, spis. Kom igjen. Skvatt. Ta den biten her, og du smekker den i munnen. Kom igjen. Dette er altså skikkelig fra TV-en mitt, altså. Kom igjen, da! Kom igjen, da. Jeg får det ikke inn! That's what she said! Nei! Bare hold den! Legg den litt der, jeg vil ikke holde den! Kom igjen, da. Dette går du, og så tenker du... Hvem ville du helst tatt one night stand med av Dennis, Bye Bye og Eirik? Jeg skal ikke spise makrell i tomat. Jeg velger å svare. Med Jonas. Bye Bye. Ja, forhåpentligvis ser ikke andre. Greit? Ja. Dette ble det på din kanal. Det er noe som alle lurer på. Og du skal få habaneroen. Hvor mye tjener du på YouTube i måten? Jeg diskuterer ikke lønnen min. Nå skal du... Den skal svelges. Den skal svelges! Den skal svelges! Dere er enige i det? Den skal svelges! Åh, jeg har hatt abonneren challenge før. Det er ikke noe gøy. Det brenner. Dette klarer du. Heier på deg. Og så tygger du, og så svelger du. Kom igjen. Du bør det fort. Før. Hva snusser du til? Ja, vent litt. Du må ha litt lykkel, da. Det brenner hele veien, da. Jeg føler meg litt slem. Men nei. Nå koser vi oss her. Du kan ha skje, da. Det er skje. Det er skje her, hvis du kan. Jeg vet ikke, jeg vet ikke! Folk spiser dette hver dag. Nei, vi gjør det ikke! I Meksiko. Jeg kommer ikke fra Meksiko. Begynner du å gi seg nå? Jeg er så glad ikke av meg. Åh, det nytter da. Heldigvis var det siste spørsmål for denne biten. Men så er det fem til da. Tenk alle tanker om. Frozen, iskrem, Elsa. La meg gå! La meg gå! Du kan tenke deg. Let it go! Let it go! Can't hold it back anymore!
her var det beste for. Det var ikke. Livet er et lære. Man må alltid lære. Kom og ta noe. Det er ikke sykt det her. Så skjer det stående ikke grunnen. Føler med deg. Det gjør det ikke. Åh, det stanser ikke! Ta på den. Har du vært keen på en norsk YouTuber? I så fall hvem? Ah. Bare ta på den og bli ferdig med den, så kan vi kjempe. Vi gjør det, begge to. Ah. Men om jeg har vært keen på en norsk YouTuber? Ja, ikke svar. Åh, det er jævlig! Jeg gidder ikke holdt lide sånn som du gjør. Jeg var en periode. Jeg var litt inn på Jonas. Bye bye. Liten periode. Men det var fordi han superliket meg på Tinder en gang. Så sorry for den. Abonner om det. Den skal du ha for deg selv. Jeg føler at jeg blør innvendig. Har du mensen? Nei. Men hvis du setter opp her nå, så kan vi ta avslutningen, så kan du lide deg gjennom. Jeg klarer ikke å se på. Ok, ta det kameraet der, så avslutter vi deg. Jeg kjenner hjertet mitt banke når jeg holder på magen min. Yes! Det var helsevideo. Ja. Del 2 finnes på min kanal. Ned i beskrivelsen er det der. Og der har Ellen skjerpet seg litt. Jeg har spist mye mer. Håper jeg. Ha det bra. Ha det, folks. Å, det brenner! Topp sending. Alt brenner. Det går bra. Alt gjør vondt. Det går bra. Yoghurt på buksa. Da. Nå har vi en liten pause før neste video, så du kan få slappe deg litt. Så går jeg og vasker buksa.